Juan for en kulturbyråkrat. Framført på komposisjonen How High the Moon. Jaroslav Seifert fikk Nobelprisen, et leitslag for hjemlandets myndigheter, som nå, hvor nødig de enn ville, så seg tvunget til å godta i alle fall et smalt utvalg av diktene oversatt til andre språk. En person høyt oppe i hierarkiet tar opp saken hjemme hos dikteren, ber 83-åringen forstå hvilken vanskelig vurdering det er for kulturkontoret å velge de rette diktene. Seifert sier ja, hører tålmodig på. Plutselig spør han mannen fra administrasjonen. Husker forresten de hva kulturministeren under Balzac hette? Byråkraten stusser, stanser og medgir at det gjør han faktisk ikke. Nei, nettopp, sa Seifert.